Problemet med Trine-saken er at politiet på Os ikke tok Trines forsvinning alvorlig de første tre månedene. Den innledende etterforskningen var svak og brøt med riksadvokatens retningslinjer for savnet saker. Samboeren ble tidlig mistenkt og senere siktet for drapet. Andre spor ble ikke fulgt opp. I stedet baserte folk på Os seg på rykter og medieoppslag. Vi bare sjekker på en måte hva folk på Os husker av saken. Og... Ja. Var det en kjæreste eller samboer eller utenom som var ja. Husker du hvem som... Mammaen som ble dømt for det. Han det... ble han ikke dømt. Han ble ikke dømt, nei. Han ble for arrestert. Han ble arrestert, helt riktig. Han ble arrestert. Mm. Det var bare avisen vi har det fra. Det. Ja. Du har hørt mange rykter, men du, ja. Men du vil ikke snakke om det? Nei. Men vet du,